Argentina en fotballgal nasjon. Buenos Aires har 2 store fotballag, Boca Juniors og River Plate. Boca holder til i den fattigste bydelen i Buenos Aires, mens River Plate-supporterne, som kalles millionarios, grovt sett tilhører middelklassen og de intellektuelle. Boca-fansen mobber River fordi de rike og feige, mens River-fansen mobber Boca fordi de fattige og lukter vondt. Kampen mellom dem verdens mest berømte fotballkamp og kalles El Super Clásico. Da jeg gikk på skolen så kunne jeg velge mellom mange forskjellige valgfag, blant annet spansk, tysk, men jeg valgte volleyball og heimkunnskap. Derfor har jeg måttet få tak i tolk. Laura, you help me with the Spanish? I will so. Yeah. It's impossible to be blonde and unemployed in Argentina. Is it true? I don't know. Probably. Probably. You help me? I will, Yeah. sure. Det første jeg måtte gjøre var å skaffe litt info om hjemmelaget River Plate. Jeg hadde en avtale med en supersupporter som hadde full oversikt. Hola, Noruega Televisión. Sí, sí. Espera un momentito. Sí, sí. Hola. Mucho gusto, bienvenido. Ja. Cuando juega River y mete un gol que está por la televisión, salen corriendo a ladrar todo, entonces... Ja. Den knøttlille stua var proppfull av supporterutstyr. Og bak et lite forheng satt kone, barn og barnebarn. Dette var en mann som satt fotball farlig høyt. En River nació mi hijo, el que está ahí, que está en este momento acá, nació que yo estaba en la cancha. Entonces, cuando vine, ya había nacido, se adelantó el parto, entonces yo digo, bueno, si no pude ver el nacimiento de mi hijo, bueno, no hay fiesta que valga, el día la madre, el padre, lo que sea, primero está River. Farias elsket River Plate, men han elsket også statistikk. Han hadde fulgt 3512 fotballkamper og ført statistikk på alt. Ja, og da mener jeg alt. Entonces voy fijándome cuántos policías hay, la ambulancia que está en la cancha, trato de hablar con el médico, cómo se llama, todas las cosas de... Ja, han fører altså statistikk. Selvfølgelig alt på kampen, da, hvem som har ballen i hvor mange minutter, men også til og med ført opp hvor mange fly som kjører over stadion når det kamp, hvor mange ambulanser som der, hva avisoverskriften var den dagen, hva de har på seg. Det statistikk på alt mulig. Con esto tomo la hora que salen los jugadores, la hora de descanso, la brújula para saber cómo está, cuando usted entra a la cancha, que es cerrada, sabe si el viento está del norte, está del sur, sudoeste, este. Entonces yo llevo todo, 3 horas antes, hago una lista ahí impresionante. What do you think about that he puts River on top of everything? Y ya lo tengo asumido eso, ya me ganó por cansancio eso, así que ya no digo nada. Ya siempre está para el River y bueno, ¿qué lo voy a hacer? No puedo hacer otra cosa. Da han fikk vite at vi skulle filme inne på stadion sammen med ekstremsupporterne Barra Bravas, ble han bekymret. Yo no le aconsejaría la barra. Es cosa muy, la verdad que las barras son muy... ambas partes, ojo, no estamos hablando, ambas partes son las barras, son bravas. Y Boca y River son bravas. Barra Bravas en fellesbetegnelse på de ekstreme fotballsupporterne i Argentina. Alle lag har Barra Bravas. Og i de største klubbene lever disse supporterne av mafialignende kriminalitet.
De siste årene har dette ført til blodige maktkamper innad i supportgjengene. Den som kanskje vet mest om Argentinas Barra Bravas, journalisten Gustavo Gravia. Y yo lo escribí en el diario y a partir de ahí ellos amenazaron, llamaron a mi casa amenazándome de muerte, hablando con mi mujer. Bueno, para dar una idea, en la Barra Brava de River se estaban manejando mensualmente una cifra que en dólares estaríamos hablando de unos $70.000 mensuales. Que aquí en la Argentina es mucho, pero mucho dinero. Y mucha gente que antes se encargaba únicamente de trabajar para organizaciones delictivas, haciendo lo que aquí en la Argentina llamamos salideras de banco o robos a distintos comercios, ahora trabaja como barra brava de los clubes porque han encontrado un negocio más rentable, más redituable y con menor riesgo de terminar presos. Supporterne prøver å få en bit av alle klubbens inntekter, og de tjener penger på billettsalg, spillersalg, sponsorinntekter, drakter, skjerf, ja, og narkotika. De interne konfliktene er ofte svært voldelige. Hay 227 muertos, si no me equivoco, 227 muertos es la cifra y la década en donde más muertes se han producido es la década que va del 95 a, bueno, al 2008, un poco más de 10 años, ¿no? So we want to stand where it's most passion, most fun. Should we then stay with the Barra Bravas? Es peligroso porque ellos no dejan que nadie lo filme si no está previamente convenido con ellos. Y convenirlo con ellos significa, en el idioma de ellos, hacer un negocio. Decir, bueno, si no pagas e intentas meter una cámara y registrar lo que pasa allí y seguramente registrar todos los ilícitos que ellos cometen, sí, vas a tener bastantes problemas. You have contacts in the Barra Bravas? The Barra Bravas? Could you call them and ask if we could do an interview? Hay... Laura! Nå skjer det ting her, bare få tolken over. Because there is money in the middle he doesn't want to be involved with. So we have to call the lawyer directly because he got a reputation. And, because they are not, We should call the lawyer. Is it Barra Bravas Boca? Sí, he is the lawyer of the Barra Brava of Boca. How much do you think we should pay to be safe in the game? Ellos piensan que la televisión, por más que sea noruega, es todo fortuna, porque el problema es que acá en la Argentina cada vez que hacen para la tele les cobran mucho a la tele. But we are a small country. We can say Claro, we por can eso, say ellos son too. yo sé que Smaller and smaller. yo todo lo que puedo hacer, si ustedes quieren, es Start low and then up. que llamen y Say pregunten. call and ask. Okay. Yeah. Tilfeldighetene var på vår side da vi satte oss inn i en av Buenos Aires 40 000 taxier. Sjåføren var nemlig den velvillige broren til lederen for en annen fraksjon blant Boca Juniors-supportere. Jefe de la Barra Brava de Boca, sí. He's the brother of Richard, which is one of the leaders of the Barra Brava de Boca. The Barra Bravas? See, he says, yeah. Do you think, can you ask if we can go See, with them? Hvis han fikk låne telefonen min, ringte han gjerne for å hjelpe oss inn på kamp. Hola, ¿quién hay? Escuchame, tengo unos muchachos que son de una televisión de Noruega y quieren hablar con... ¿De cuánto dinero están hablando? No está hablando tampoco de una cifra espeluznante, ¿viste? Claro, están agotadas, sí. Están agotadas, ¿viste? Las entradas. Enseguida me llaman. gracias. No, Ting så lyst ut, muchas gracias. og spansken min var så god at han måtte le. No problema. Yo te explico, las internas... The Barra Bravas are fighting, They fight with each other? Yes, to see, who is the leader now, between, his brother and the other one that we talk later. Hvis vi satser på han broren, så kommer plutselig midt i en sånn der mafiakrig. The supporter group of my team, Oddrane, there's no internal fights. ¿No hay? The problema is no one wants to be leader. Ah, ese es el problema. Everybody, so... Son todos líderes. Acá es distinto porque todos quieren ser caciques. Are your brothers group, are they looked upon as criminals? Or? Pacifistas. Todo lo contrario. Peaceful. Watch Todo out. lo contrario. At en kriminelt belastet supporterklubb skulle ha en pasifistfraksjon, virket lite trolig.
Det som er spesielt er at de er så åpne om det. Dette her gangstervirksomheten, det er jo liksom du har kommet til mafiaen, tast 1 for beskyttelse, tast 2 for busstransport, tast 3 hvis du skal klage på en faktura. Y según, si vas con gente que maneje la barra y te llevan ahí, no hay problema. Te van a cuidar, al contrario. Te van a cuidar. You have to pay. Yes. Well, he doesn't say pay. No, He I says meant protect, yeah. yeah. Yeah, that's the bottom line of everything here. The We have bottom line, to, yes. yeah. Da vi gikk ut av drosjen, fikk tolken Laura en melding som gjorde oss litt bekymret. I said, are you pregnant? I said, no. Why? I said, well, you will be pregnant on Sunday. So I mean, did you get raped? Yes, or something like that. Who will support the Barra Brava? Yeah. Real Barra Brava kid. Yeah. Nå er vi utenfor La Bombonera, som er stadion til Boca. Fattigfolkets stadion. Vi skal prøve å komme inn her. Det er siste treninga før kampen. Her er det masse andre journalister, så vi må bare stille oss bakerst i køen. Og i Noruega Television, dokumentari about Superclásico. Alemanes. Han sier at allemannseie, at det programmet har blitt allemannseie allerede. Tror du det, altså. Vi prøvde å ringe advokaten til Boca-supporterne mange ganger, men han tok aldri telefonen. Just the answer machine. Maybe it's time for Smiley. I never use Smiley, but This I is think time, right? This is a Smiley this time. is the time for Smiley. No red lips, just Smiley. No red lips, no. Okay, so, You could be raped, you know. okay, Just Smiley, regular Smiley. send in the message. Ok. Nå står vi og venter en time for å komme inn, da. Og du ser selv Nils Arne Eggen, som sitter i den bilen her sånn, ligger og sover. Så Nils Arne Eggen har helt slukna. Han orker ikke han her ellers, så det er tøft her, altså. Vi kom først inn fordi vi hadde en utrolig populær valuta i Argentina, blondine. We can get inside now. Dette er veldig bra. Det er her de driver og tisser ned på hverandre og sånn, og kaster steiner og ting. Den er jo berømt for det. Maradona spilte på Boca Juniors, og han, hver gang Boca spiller, så når det er store kamper, så har han en losje der oppe hvor han sitter og ser ut TV-bildene. Det her det er fryktinngytende å komme, for da spillerne sier at når de sitter, bortelaget sitter i garderoben, og alle hopper, så gynger lampene i garderoben. Så det er klart, da får du selvfølgelig litt nervøs av det. En superfan som nærmest bodde på stadion, ville gjerne stille opp på et intervju. Og uten at vi spurte, kledde han seg om i et kostyme som han var veldig stolt av. Único en el mundo. Eneste i verden som har akkurat de klærne, Más det ser jeg på. histórico del mundo. They say that you always hear what you do in the Yo stadium. acá, la salida, ahora le voy a explicar la salida, dónde sale Boca. The stadium, La Bombonera looks worn down. Is it Hablale safer? a Is it face que te hable a safer? vos y vos a mí, porque me mira a mí. Han hører ikke på spørsmålene Porque sos mine. feo. Han svarer før for oversatt. Have they talked about rebuilding it and building a new one? Esta foto, Han hadde det til felles med mange menn over 60 år i Norge. Han hørte ikke etter hva jeg spurte om. con Maradona. Så han hadde bodd i Norge, så han har vært på Norge rundt hver uke. Hugo Cerro. Det er litt artig, for vi fikk akkurat at han skulle ha penger for det også, selvfølgelig, for alt det der. Uten å spørre om det, fikk vi med i prisen klistremerke og sang. Boca, mi buen amigo, esta campaña volveremos a estar contigo. Boca, mi buen amigo, esta campaña volveremos a estar contigo. Talentaremos. Dette var en mann som elsket oppmerksomhet, for da vi tok pause i 2 minutter for å bytte teip, var han forsvunnet. Nå er det den andre etaten. Jeg har betalt for en hore, og så er det den andre etaten, rett og slett. Så vi betalte $50 for dette intervjuet, som han er jo i sitt ess. Altså, han har det så bra, det er så viktig nå. Jeg kan ikke tørke å si, kom her, du har en avtale med oss. Boca campeón. En smiley fungerte, for plutselig ringte Barra Bravas Sí, advokat. de Noruega. Ese es un documental sobre el Superclásico. Ellos tienen una idea de cómo es esto. Vos sos argentina, ¿no? Yo soy argentina y soy la traductora de ellos, la intérprete. Si se puede filmar el domingo, algún tipo de protección. Nos dijeron que de otra manera no
no es seguro ir. Ah, perfecto. Y bueno, vamos a hacer una cosa. Yo soy el abogado de Mauro Martí, que es el jefe de la barra de Boca. Yo lo que puedo hacer es llamarlo a él, hacerle el comentario, que voy anticipando que se van a pedir algún costo. Dale, que estamos acá listos esperando. He said that if we don't have protection, we shouldn't go there. No. It's we probably get a couple of incidents, planned. Of course. What about the ethical part of it? We forget that. They don't have ethics. Alternativ nummer 2 er jo selvfølgelig å droppe Boca-fansen og være sammen med River-fansen. Men de skal sikkert også ha penger, men kanskje det mindre. Så vi får prøve å kjøre de mot hverandre. Utenfor stadion ringte han tilbake etter at de hadde finregnet på hva det kostet å ikke gjøre oss noe. Esperamos un segundito, Un segundito. He said that the budget is around 10,000 pesos. Ok, entonces me llamas así podemos organizar para mañana. Boca supportere skulle altså ha 20 000 kroner for å ikke ta kamera og banke oss opp. Jeg lovte å ringe ham tilbake, men jeg følte jeg først måtte sjekke andre alternativer. Jeg hadde fått en ny kontakt, denne gangen på andre siden av byen hos Bocas fiender River Barra Bravas. Vi skulle møte tidligere Barra Bravas-medlem som hadde levd i skjul for politiet, og som fortsatt hadde kontakter i den harde kjernen av Rivers kriminelle supportere. He said that he understood that you might take him to bordel or something like that. I take you to bordel? He understood. You understood? His friend said that. Your friend said that was the deal? That I take it to bordel? Que íbamos a comer y que íbamos a bordel. I want you to take me to the game, not that I can take it to bordel. That's two different things. Ja, nå går vi fremover. Mira, estoy con uno ladri acá. Ideen til Alberto og kompisene var å skaffe meg billetter, late som jeg var en venn fra Norge og filme meg på tribunen med et lite turistkamera. De mente det var relativt trygt. So if we give him money, it's probably gonna give it to his friends and we'll be protected around him, but... ¿Cuántos tickets? Cuatro. Yo necesito 3. Yeah, this is complicated, huh? But it's also true that it's more probable that he had tickets Because it's there a are more River. tickets. Yeah, they have more tickets. Boca doesn't have tickets. No. So, I don't know. The only thing that I know is that Barra Bravos, Boca, River, like the mafia all have my phone number. Det er snart kamp, vi har ikke billetter, og vi er ikke trygge. Det er bottom line. Vi har noen alternativer da. Det ene alternativet er å være med en River-supporter, og han tilfeldigvis filme oss litt, med tilfeldigvis litt dyrt kamera. Det gjør jeg ikke. Det går ikke. Jeg tror ikke noe på det. Jeg tror det blir tatt fra kamera etter første corner. Så er det sidesporet taxisjåføren, men altså, vi glemmer det, han har ikke ringt tilbake, og broren en avdeling i Boca-supporterne. Og så er det kanskje selve drittsekken, nemlig advokaten. Men han er tross alt advokat. Han sier at han er advokaten for lederen i Boca Bravas. Akkurat det virker troverdig. Og så når jeg gir penger til han, så tror jeg at jeg kommer trygt inn på kampen. Jeg får gratis buss. Vi er beskyttet med masse politi. Jeg tror vi må ringe advokaten. No, ahora no puedo, estoy en el club con otra actividad, que me llamen luego. Yo esperé que me llamaran ayer y no me llamaron. No estamos a disposición de ellos nosotros. No es así, estaba... Hola? He hung up on me. Because you are from Argentina, you know how these things are. He says they come here to do like a, production or something. They should, call me as we arranged yesterday. So he really hang up? Yep. Jeg hadde vært naiv og trodd at så lenge vi hadde penger, så ville alt ordne seg. Det var nå noen få timer til kamp, og jeg var i ferd med å resignere da jakten på billetter fikk enda en ny vending. Dette her blir mer og mer film, for vi satt på kafé rett ved stadion, så går det plutselig en mann inn.
med dette nummeret og går igjen, legger den lappen her, og så ringer vi nummeret, og så sier en person går rundt hjørnet, så kommer det en fyr og snakker med dere fra Barra Brava. Han sto rundt hjørnet og ventet, og ville kun bli filmet bakfra. Pasa por una cuestión de seguridad para ellos, por una cuestión de que no jugamos en la cancha de Boca, jugamos en la cancha de River. Entonces tenemos que trasladar la gente de acá de Boca hasta la cancha de River. Hay un conflicto, siempre cuando son los clásicos, siempre pasa algo muy en particular. Entonces, para evitar cualquier tipo de conflicto, por una cuestión de seguridad de ustedes y una cuestión de seguridad nuestra, nosotros sabemos cómo defendernos nosotros, pero no en el caso de que podamos llegar a haber algún inconveniente, no queremos que esos hechos de violencia se trasladen con ustedes. Ja, da har vi overlatt oss selv igjen da. No Barra Bravas. No Barra Bravas. Even the Barra Bravas say we shouldn't be with them. When Barra Bravas say it's not safe, it's not safe. It's not safe. I'm not be pregnant tomorrow, so it's a good thing. No pregnancy! Det eneste vi nå kunne gjøre, var å dra på stadion og prøve oss på presseinngangen. Så mye styr for å dra på fotballkamp og få kjøpe billetter jo ikke mulig å få det mer styrete. Laura forsøkte å prate oss inn på pressetribunen, til ingen nytte. Jeg gjorde et siste desperat forsøk på svartebørsen. Det ikke så lett å kjøpe her når det går en kontrollør etter oss hele tiden. Farias. Hola, Farias. Bien, bien. Laura. We have, okay, aeroplanes? Aeroplanes? Sí, sí. La semana 42, día 263 del año, el Santo, San Alcántara, la ambulancia, el número... Problemas, entrada... Bueno, ¿puedes ayudar? Sí, sí, ya He said he can help us. You know people? You have this every time? He will try to talk to people and we will be able to go inside with him. No problem. No, ya tienen. Sure? Yes. But Everybody knows him. Vayan conmigo, que yo les voy a solucionar el problema. You'll be my friend forever if you do that. Sí, amigo para siempre. Ja, let's go. Dette helt vilt. Han typisk sånn Odd Iversen, Arne Scheie, et eller annet blanding der, som helt konge her. Etter en endeløs jakt blant grådige advokater og kriminelle supportere, så hadde løsningen ligget rett foran oss hele uka. Hos en snill, gammel mann. Savior. Gracias. Mucho gracias. Dette helt rått. 70 000 gærne mennesker. Jeg fikk plass sammen med de vanlige supporterne. Rivers fryktede Barra Bravas holdt til i en egen etasje over oss. Se, Boca-fansen har den største klippa jeg har sett i fotball noensinne. Det jo 100 meter klippe på hver side. Så de har ryddet unna. Det skal ikke være noe kontakt mellom fansen. Så det en veldig så trygg stadion sånn sett. Boca har dårlig keeper. Elendig skudd som keeper fomler og roter med. Ting så lysere ut da Boca Juniors fikk en mann utvist. Han har sagt noe skikkelig drøyt, ellers det ikke mye som skal til å bli utvist her. Holder bare å si mora di kanskje, så det ute, jeg vet ikke. Nå
Kan vi skåre? Kjempesjanse! Må de gjøre noe her, River. De har en mann flere. Folk er forbanna på dem, spiller dårlig. Hvis vi har et River-mål, da tar det her. Til Boca. Nydelig heading. 10 mann, 1 mann mindre, så går det på ledelsen. Så gjorde han en bevegelse foran fansen her. Det er fortsatt mora di og noe med tyssen til mora di. Det er noe der. Han sier at laget hans skal dø. Du synger at treneren må gå av. Ser folk har gitt opp her nå. Boca vant. Spillerne pilte garderoben og blir kastet ting etter. Driver og spytter ned her, kanskje fordi de filmer, så er det bare fordi de er sure, men jeg skjønner ikke, spytte på egne supportere er litt merkelig. Så er det ganske sjukt at 60 000 må sitte og vente til de går rolig ut av stadion, og de nekter å gå ut av stadion, de bare synger River er død, River er død, River er død. Så det er noe med, her blir det røbba inn, så det svir. Det er helt vilt. Det er hjemmesupporterne, de mest hardbarka supporterne, bare Bravas. Det er mange av de, flere tusen av de, får ikke lov å gå ut av stadion en gang. De blir kjørt bort, eskortert av vannkanonbiler og masse politi og sirener. De blir transportert bort som kveg av gårde. Did you sing any bad words today? Hace años que no insulto a los jugadores. Y esta vuelta se me fue la mano, dije pelotupido, ¿viste? Para no decirme la mala palabra. Porque pelotudo es una cosa y pelotupido es otra. Así que, ¿qué va a hacer? Yo hace años que no lo veo jugar tan mal a River como es con el técnico este de Simeone. De har ikke vært dårligere siden 1983, sånn tabellmessig. Let me see your statistic. 535 BCN. Después foto. Demoró en... Jeg hadde med noe som jeg trodde en skuffet Farias ville bli glad for. En desibelmåler. I've also done something. I brought this. You know what this is? When there was a red card, it was over 100 decibel. And when Boca scored, it was down to 25. It was quiet. River! Oh, 90. Something new to measure. Wow. Every time River score, you can see how high it goes. Esa es la alegría que me da. Te lo regalan para vos. Gracias, gracias. Gracias.